Folkens, hjärtligt välkommen till en helt ny video här på min kanal. Idag så har jag tänkt att vi skulle ta lite timmar på. Ja. Men det är mycket så. Shit. Det där skulle vara fett. Den to skulle jag mena. And the waste of time. So I should take it. Tiltet. Som dere ser på oppdragene mine, har jeg pistol elimination. De har jeg veldig lyst til å få gjort. Fordi da er jeg nærmere å få bananskene, fordi jeg er veldig nært av som skytelsen også. Og når jeg får den dansen, har jeg og en venn av meg avtalt at hvis vi skal stå i Tilted Towers, så skal vi bare gjøre sånn her med bananskene. Vi skal gå rundt sånn her med pump, men bare at vi ikke skal vise den. Om en gang det kommer noen og danser i land med oss, så bare headshotter vi dem og bare boom. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva egentlig den nye trappen tar damage og sånt, fordi det lurer jeg veldig mye på. Og så må dere gjerne skrive i kommentarfeltet om dette gjelder som en pistol på challenges. I don't know. Jeg kan lytte noen ikke så veldig. Men en ting jeg vet er at denne rangen som pistol på challenges så. Ok. Nei. Elsker den gløden her. Som dere ser så har vi litt bedre fort. Nei, det er ikke sånn trash nu. Så det blir i hvert fall litt gøyere for dere å se på. Handcamp. Gjelds det som en pistol. Vet hva vi gjør. Folkens, vi gjør sånn, så går vi tilbake. Så henter vi gladeren etterpå. Ok, skal vi ta det bykskyldet der. Nei.
kommer snart med uansett. Folkens, nu ska alla som att jag inte vet hur det ska skatta är. Det blir som en tomatskugga. Passa dig lut, nice. Sjöken. Vi tar dessvärre inte hanken i denna matchen. Trick shot. Jag bryr mig inte lika om att du är för uansett så vis på när han var för rocket och hämta mig glöderna. Det sista mitt av mig. Okay. I denne matchen skal det være kjempe tryhard faktisk. Skal være veldig tryhard. Jag jobbar som sån att ingen andra får så. Please, okej. Okay. Kommer jag köpa? Oj, tusen tack. Tror du att jag vill lägga mamma? Nej. Det eneste jeg gjør er å sløs med glæderne. Yes. Jag har lagt på våran så att han skulle bli lite mer sur. Okej. För att ingen sur. Vänta lite. Okay. Vi droppar köken nu. Har egentligen inget behov för plötsligt att ta skoj förbi. Jeg synes det plutselig er litt upresist.
Hello noob. Nu blir jag säkert dritsur. Varsågod. Jag ska göra något som brukar på den här planen annars. Och jag har skar men ingen rap. Okej. Jag gick och vänt på en faktisk. Nej. Tanga, please. Och vad ska jag bara hitta här? Det är pistol elimination. Det kommer inte till att gå så bra för det är sånt. Jag lika ny uppdata, men att det inte var 500 mats. Och flolla och dra på honom. Okej, den tog. Dun! Det var folk där. Så är det en pro-bildningsskill som mina dem. Yes, ett pistol till. I alla fall. Och jag hade tänkt till att prova på noscope, men det gick väldigt dåligt.
jeg tar den her av. Det er vept at den er lilla, folkens. Men jeg fikk en veldig bra snart med Nikor, så. Ok. Shit. Han er han skallet bare hit. Åh, måtte bare hitte han på en gang med pistol, fordi han har utfordret oppdraget. Det fikk jeg ikke lov til av Epic Games. Yes, da har jeg gjort det. Okay. Nå har jeg svar gjort oppdraget. Denne videoen var ganske lenge. Eller denne videoen kommer til å være ganske lenge. Nå kommer det til å bli litt bedre å sette vei for det utdraget. Oi. Ok, nå. Du kan få litt sånne bra snipes. Yes. Den er så dårlig. Okay. Det var egentlig alt for denne videoen, folkens. Håper dere likte den. Hvis dere likte den, gjerne legg gjerne en like. Og subscribe hvis dere ikke har. Og abonner hvis dere ikke har gjort det fra før. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra.